Lurer du på om det er vits å kjøpe en Orbea Rise 2025-modell nå mot slutten av året når tilbudet kommer? Her er 5 gode grunner til hvorfor du kan kjøpe en sånn sykkel, og 5 gode grunner til at du ikke skal kjøpe en sånn sykkel. Min kanskje aller beste grunn er at denne sykkelen her, den føles og oppfører seg veldig likt som en vanlig stisykkel uten motor. Den er relativt lett, og resultatet av det er at den er kvikk og rask over en god del røtter og steiner, og sammen med motoren så kommer du deg veldig godt fram. Til meg så har dette her vært en kjempefordel, og den oppfører seg så vidt likt den stisykkelen jeg allerede har, at oppoverbakkene blir en lek, og nedoverbakkene blir desto mer lekne, fordi at jeg er i form til å komme meg ned bakkene i tillegg. Grunn nummer 2 er nok motoren i kombinasjon med sykkelen. Motoren fra Shimano og det batteriet som følger med på den sykkelen her fungerer på en sånn måte at du har veldig mange høydemeter å kose deg med. Jeg har klart å få lurt nærmere 1500 høydemeter, og da snakker jeg om klatring til nærmere rett opp. Det er fremdeles litt strøm igjen, 5%. Ikke spesielt utbyttbar. Jeg ender på 1412 høydemeter. Grunn nummer 3 til at du skal kjøpe denne sykkelen er utrustningen. Den har gode bremser, den har gode dempere, den har godt girsystem. Du kan selvfølgelig alltid velge å oppgradere dette, men i utgangspunktet så trenger man ikke det. Når vi først er inne på dette her med oppgradering, så synes jeg vedlikeholdet på denne sykkelen er relativt lett. Det er ingen store kriker og kroker som skit og gjørma legger seg inn i. Det er stort sett bare å spyle den rein og smøre den litt. Når det gjelder oppgraderinger, så som jeg sier, du trenger jo strengt tatt ikke det, men det er rimelig lett å oppgradere denne sykkelen, både med gir og bremse hvis man skulle ønske det. Den 5. grunnen til at jeg ville valgt denne sykkelen her er nettopp Shimano-systemet som står på. Nå har Orbea og Shimano gjort et samarbeid om å fikse litt på firmwaren på motoren, som gjør at den har en litt annen kraftkurve enn det en standard Shimano-motor har. Men heldigvis så fungerer Shimano sine standard programvare på sykkelen. Det vil i praksis si det at Garmin sin integrasjon for eksempel vil fungere med Shimano Steps ANT-koblingen som er på sykkelen. Vi kommer ikke utenom å diskutere ulemper også, og en av de store fordelene er nok også dessverre en av ulempene. Shimano og Orbea har et samarbeid om motoren og systemet rundt den på den sykkelen her, og har også laget en egen applikasjon til blant annet Garmin. Den anbefales brukt for å få en eller annen form for display på sykkelen som ikke kommer som standard, og dessverre så er Orbea sin RS Toolbox forferdelig. Den detter ut, den viser feil informasjon, og den er i hele tatt veldig umoden. Men heldigvis så har Shimano muligheten for en vanlig Shimano Steps løsning på den sykkelen her, og den har jeg berget meg med ved hjelp av Garmin sitt utstyr og Shimano Steps applikasjon. Denne sykkelen har fått gjennomgå en god del. Den brukes sånn som en stisykkel skal brukes. Og det har resultert i at blant annet opplagringen til gaffelen allerede har begynt å knirke. Jeg har vært oppe og smørt og ordnet et par ganger, har funnet ut hvor det faktisk knirker hen, men jeg hadde faktisk forventet mer av årets sykkel enn at lagrene i selve rammen mot gaffelen er så feilsmørt at det blir knirking etter noen få 100 kilometer.
Grunn nummer 3 henger nok litt sammen med grunn nummer 2, nemlig det at det knirker. Det som overrasker meg når jeg åpner lager blant annet i styrehuset på den sykkelen her, så ser jeg det at det er brukt enorme mengder med fett. Det er flyter over, og det er helt utrolig at det går an å få en sykkel til å knirke, og samtidig ha så mye fett oppi de forskjellige bevegelige delene. Og dette henger nok litt sammen med grunn nummer 4 også. Det finnes områder på denne sykkelen som helt klart skulle hatt fett på seg, som ikke har det. En av de er blant annet akslingen på bakhjulet. Denne satt seg faktisk så hardt fast etter et par turer, at jeg nesten ikke fikk den opp. Jeg måtte til med skikkelig vektarm, og ødela faktisk et av verktøyene mine for å få opp akslingen på bakhjulet. Nå har jeg lært, nå har jeg gått over sykkelen og smørt opp en god del. Den siste grunnen man kan tenke seg om litt for, er dempervalget på den sykkelen her. I utgangspunktet så er det en relativt billig demper fra Fox som står foran på den sykkelen her. Jeg har valgt å oppgradere den. ABL eller AWL-demperen er nok en ganske god demper i mange tilfeller, men jeg synes han kommer litt til kort og kan være ganske tung som demper. Derfor så valgte jeg å oppdatere demperen med en mer responsiv Fox Performance-demper. Så alt i alt, en sykkel som er så vidt dyr som dette her har du en god del fordeler, og du har også et par ulemper. Når han kommer på tilbud nå i slutten av 2025 og kanskje inn i 2026, er det verdt å kjøpe han. Jeg vil påstå, har du råd til en sånn type sykkel, så er Orbea et ganske godt kjøp. Du må regne med litt skruing og litt fiksing på sykkelen. Det må du stort sett med alle sykler, og denne her er nok ingen unntak. Men alt i alt, jeg tror dette her er et rimelig godt kjøp, og i 2026.